Det skjedde liksom i de. Stakkars deg, Martin. Å, lukter litt stryk på kontrolleren og ta monster for meg, ass. Kanskje sette lageklare... Nei, drit i det vaffelrøret, da. Hvorfor skal du ha det? Åh, food birthday! Norge! Ja! Ødegård! Martin! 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 Yes! Fy faen og digg! Åh, så deilig! Du kødder nå, ikke sant, Brage? Nei! Jo. Åh, fy faen, det var digg, ass.